Hei, her kommer den første av tre øvingsoppgaver som dere skal løse i løpet av vårsemesteret. Den første filmen her, den dreier seg om en kopp. Vi skal lage en kopp med hank og en skål. Vi kommer til å bruke bodies kun, altså ikke komponenter. Så hvis noen har begynt å jobbe litt med Fusion 360 og har følt andre instruksjonsvideoer og ønsker å teste ut med komponent, så for all del bare gjør det, men jeg kommer til å vise bare at vi lager det som egne bodies. Koppen skal lages med Revolve-funksjonen. Hanken lager vi med Sweep. Og skåla lager vi også med Revolve. Så det er fremgangsmåten vi skal bruke. Det er selvfølgelig ikke noe mål at dere skal lage en helt lik kopp som det jeg gjør. Så ta gjerne og dikt opp deres egen eller ta utgangspunkt i en kopp som dere liker formen på, og prøv å gjenskape den. Vi starter med en skisse i frontplane, så bare create sketch. Så velger jeg nå frontplane. Kunne valgt routeplane også, hadde ikke gjort noen forskjell. Nå valgte jeg frontplane. Starter jeg med en linje. Da kan vi også bare trykke L på tastaturet, eller hvis dere har begynt å lage deres egen snarveier, så kan dere trykt S og funnet et linjestykke der. Starter i origo. Det er alltid greit, vi skal drive med sånn revolve. Og så går jeg opp, og jeg tenker at koppen skal bli sånn noe rundt 90, så jeg bare trekker den opp til noe i den høyden. Går rett ut til venstre, og setter jeg vidden i toppen. Og da skal jeg avslutte der nå, så da går jeg bare ned på den haka og trykker der. Og så trekker jeg ut en linje i bånd, som da skal bli bredden på underdelen på koppen. Sånn. Skal vi sette inn noen mål her, så da går jeg på Sketch Dimensions. Trykker på den. Så tenker jeg at den kan bli sånn 90 høy. Også radius på toppen her, sånn. Så jeg tenker at den skal bli noe sånt som en plass mellom 80 og 90. Så kanskje noe sånt som, ja, si 90 da. 45 som radius der, sånn. Så kan det være litt mindre her. Sett inn 30. Jeg kan alltid gå inn og endre litt på de etterpå. Sånn. Så da har vi grunnprofilen, eller grunnmålet her, sånn. Høyden, bredden i toppen og bredden i bunnen på støtten. Jeg bryr meg ikke om å lage en sånn ordentlig støtt der, sånn. Hvis jeg skulle lage det støpeform, så ville jeg nok hatt en liten kant som jeg kunne stå på. Men det bryr vi oss ikke om nå. Nå lager vi bare en flat bunn. Så skal vi lage profilen på siden her. Da går jeg på spline. Trykker på den. Nå skal jeg ikke bruke så mange punkt. Det kommer litt an på hvordan formen dere ser for dere er. Hvor mange punkter dere egentlig trenger. Så la den være sånn. Høyreklikker og trykker OK, så slutter jeg å tegne flere splines. Så kan man jo jobbe litt med formen her sånn, og så få den sånn noenlunde sånn som dere ser for dere at den vil bli bra. Og her er den veldig fin. Hvis dere skal jobbe med dette her med elever da, og kanskje til og med lage støpeformer og støpe i porselen, så er dette en veldig fin tid å reflektere over formen på en kopp. Og så hvordan blir det å bruke en kopp som har alt for stor mage her nede, for eksempel. Hvor langt må man bøye hodet bakover for å få med seg resten som er i bånd. Og hvor godt holder den på varmen og så videre. Så det er en fin oppgave. Så da ser jeg denne grei. Trykker jeg bare Finish Sketch. Nå ser jeg at vi har svarte linjer på de her tre. De er låst. Og så har vi blå linje her. Det vil si at den ikke er låst. Og det tenker jeg det er greit. For nå skal vi bruke den blå linjen her til å manipulere formen litt til vi blir fornøyd med den. Så da går jeg på Create, Revolve, og da er det først, velger jeg profilen her sånn, klikker på profil her borte, velger den profilen, under Axis så velger jeg den, og 360 grader rundt, og OK. Så da har jeg formen her sånn. Hvis jeg nå tar og går bort på Sketches på venstre side her sånn, og tar frem skissa,
Så kan jeg allerede nå kanskje gjøre noen små justeringer og se om jeg kan få koppen litt nærmere sånn som jeg vil ha den når den er ferdig. Dette kan manipuleres med hele veien, også etter at hanken er laget. Sånn. Tar jeg bort skissa, for den er egentlig bare litt sånn i veien. Og så vil jeg hule ut koppen her sånn, så velger jeg skjell. Trykker jeg på topplanet her sånn, så vil den ta bort den. Så velger jeg en tykkelse på 3-4 mm, alt etter hvordan dere ser for dere, om det er et krus med litt tjukkelse, eller om det er en litt sånn videre kopp dere holder på med. Så da trykker jeg bare OK der, og så velger jeg nå også å legge på en fillet. Da går jeg på Modify, Fillet. Og da nå valgte jeg 3 mm, så hvis jeg velger indre og ytre kant, og velger 1,5 mm, så skal den gå helt over i en runding der. Trykker jeg OK her borte. Så da runder den av. Det neste jeg vil gjøre nå, det er å lage profilen på hanken. Sett fra siden. Så da går jeg på nytt på Create Sketch. Og nå velger jeg igjen Front Plane. Jeg ser de kommer frem her sånn. Hvis det er vanskelig å få tak på sånn, så går det også an å gå inn her på under Origins, klikke på der, og så velger rett og slett det planet dere ønsker her sånn. Så når frontplane er det samme som XZ-planet her nå, ser dere, så da kan jeg trykke på den. Så lager jeg skissa der. Så går jeg inn og velger en spline, og nå vil jeg lage den så enkel som mulig. Et punkt inne i koppen, et punkt der sånn, på utsida, og et punkt inne i koppen her igjen. Trykker jeg på OK. For nå kan jeg bruke disse håndtakene her til å gi hanken den formen som jeg ønsker. Det er mye bedre og lettere å få en jevn og fin kurve ved å ha litt færre punkter. Hvis det blir for mange punkter, så kan kurven veldig fort bli veldig komplisert og brutt i formen da. Sånn, så det gjelder å finne en profil som passer til koppen. Dette kan vi også drive og manipulere på senere. Sånn. Kanskje åpne den litt opp. Så ser jeg denne grei. Trykker jeg Finish Sketch. Så langt har vi ikke gjort noe som går ut over det vi gjorde i den første introduksjonen, men det jeg skal gjøre nå blir noe litt annet. Det jeg gjør nå, det er at jeg skjuler koppen, for nå trenger jeg ikke se den lenger, så da går jeg under Bodies, så bare skjuler jeg den, for den er litt i veien akkurat for det vi skal gjøre nå. Så går jeg på Construct, og nederst i den øverste gruppa så finner vi Plane Along Path, og hvis jeg trykker på den, trykker jeg på den profilen vår der, så trekker jeg den ned helt enden, sånn som det. Trykker jeg OK. Da har jeg laget et plan som er normalt på den kurven her i endepunktet. Sånn som det. Nå kan jeg høyreklikke på det, og velge Create Sketch. Sånn som det. Nå skal jeg lage, jeg kan tenke meg å snu den, så jeg ser den opp i stedet. Det er greit, uten at det spiller så veldig stor rolle. Sånn. Det jeg kunne tenkt meg nå, det var å bruke ikke en sirkel. Man kan bruke en sirkel. Det blir en litt spesiell form kanskje på en kopp, men jeg vil heller bruke en ellipse. Kan også bruke spline og lage en mer, ha full kontroll på formen på den, kanskje litt flatere under enn over og så videre, men det skal vi ikke gjøre nå. Da bruker vi bare ellipse, går på Create, ellipse, og i utgangspunktet så fungerer det sånn at vi velger først et senterpunkt, og så går vi rett ut, passer på at vi får den rett ut, og ikke litt skrått eller sånt, men passer på at den går rett ut. Vi får det horisontale merket, det blå som dere ser på skjermen nå. Kommer frem, klikker jeg på bredden, og så trekker jeg opp høyden.
Vi kan bruke Sketch Dimension til å legge inn dimensjonene som vi ønsker her. Så hvis jeg vil si at jeg vil ha en 12 brei og 9 høy for eksempel, så den låst. Det sånn. Så da har jeg profilen i toppen. Trykker jeg Finish Sketch. Så går jeg på Create. Velger Sweep. Og under Profil så velger vi da ellipsen. Der sånn. Under Path så velger vi den kurven vår. Så trekker vi den ut. Og så vil jeg nå at den skal smalne av nedover. Da kan jeg bruke Taper Angle. Og den tar utgangspunkt i der vi starter. Og 5 grader for eksempel, da blir den større etter hvert som det går nedover. Så hvis vi skriver minus 3 grader for eksempel, bare tester ut, det var 30 grader, det var litt mye, 3 grader, så kan vi teste ut hvor mye vi kan smale den av før den bare ikke klarer å opprettholde profilen lenger. Så det ofte mindre enn man tror som skal til for å få en fin kurving avsmaling nedover. Så jeg tror faktisk jeg holder at det greier seg med minus 1 grad for meg her. Jeg har faktisk prøvd med 1,5 og sett om det ble bedre, men da blir den kanskje litt... Ja, kanskje det. Beholder den, trykker OK. Så da har vi hanken vår, så har vi det som heter body. Jeg tror jeg skal gå inn og så endre den tilbake til 1 grad, for den ble litt tynn, det festepunktet i bånd der, sånn. Så da går jeg inn og så trykker jeg på Edit Feature, så tar jeg bort den femmeren der, sånn. Så sånn ser du, kan gå frem og tilbake og gjøre endringer. Så blir den litt kraftigere i innfestingen, så ser det bedre ut. Sånn. Så da har jeg hanken, og jeg har koppen. Og så lenge de skissene er fremme, så kan jeg nå fortsatt gjøre små endringer her. Og prøve å få det til å se mest mulig harmonisk og fint ut da. Så må man selvfølgelig tenke også, hvis dette skal produseres, så må man jo tenke på funksjonen også. Og produksjonsmåte. Men det tenker jeg er greit nå. Sier den OK. Og så blir det da å få den hanken og koppen til å henge sammen. For hvis vi ser nå, så stikker jo disse her bitene her ut på innsida. Og det kan du ikke gjøre. Så hvis jeg bare hadde trykt Combine her nå, og latt de gå inn gjennom her sånn, så ville den slått seg sammen til en form, og så ville de fortsatt stikke ut på innsida. Da. Så det fungerer ikke. Så det vi må gjøre først, er å skjære av hanken akkurat i overflaten på koppen, enten på innsida eller på utsida. Så da velger jeg det. Jeg går på under Modify, så har vi en som heter Split Body. Trykker på Split Body. Body to Split, det er jo den hanken. Splitting Tools, da velger jeg overflaten på koppen på utsida. Trykker jeg på den, så kan du trykke Extend Splitting Tools. Det er ikke nødvendig her nå, for det er ingenting som stikker på utsida. Men hvis jeg trykker den, så ser du at det er min... gå videre med utgangspunkt i den formen som vi har klikket på, altså en naturlig utvikling av formen videre. Sånn, trykker bare av den, og så trykker vi OK. Og nå ser vi at vi har fått enda flere bodies her nå, så hvis vi tar bort koppen da, så ser vi at vi har fått selve hanken og de to på enden her sånn. Så vi tar bort de, så har vi akkurat hanken som passer på koppen. Så de to bitene som ikke vi trenger nå, det er både 2 og 3 her nå. Klikker på den så blir det blå, så ser vi at ikke vi trykker på feil. Og velger de to, holder nede kontroll eller command, og klikker på begge to. Så kan vi høyreklikke, og velge da remove. Sånn. Og da får vi det ned i design-historikken vår her sånn. Sånn at hvis vi gjør endringer, så vil den da splittes ut etter, sånn som formen er til enhver tid. Så hvis jeg nå går inn i den første skissa vår her sånn, og gjør endringer i formen her sånn, så vil hanken da skjæres av der den skal skjæres av til enhver tid.
som du følger kurven her sånn. Så det er fordelen med historiebaserte designprogrammer, at vi kan gjøre sånn som dette her. Så det er den grei. Da sier vi bare at det er greit, og så kan jeg nå gå på Combine. Under Modify så velger jeg Combine, og så kombinerer den. Og da kan jeg ta Target Body, Tool Body, sånn. Nå vil jeg ikke ha Creep Tools, for da vil den doble det som jeg valgte som tool, som ville vært hanken. Da vil den doble opp den, så ville det vært både den kombinerte formen med begge to, i tillegg så ville hanken ha vært der. Så det gjør jeg ikke. Jeg velger Join, ta bort Keep Tools, så trykker OK. Og nå har jeg en body, som er kopp med hank. Så er den grei. Og fortsatt, i og med at alt ligger i historikken her sånn, så fortsatt kan jeg gjøre endringer her, og alt vil bygge seg opp, og jeg vil fortsatt bare ha en body. Helt til jeg gjør noe så ekstremt at den overflaten ikke kan skjære lenger. Da får jeg feilmeldinger, og den cut og remove body og alt dette her vil ikke fungere lenger da. Da er den grei. Så skal vi lage skåla. Og skåla, den skal vi lage litt på samme måten. Og vi skal ta utgangspunkt i skissa som vi brukte til koppen her sånn. Så den kan vi godt få stå på. Da går jeg igjen på Create Sketch. Jeg velger Front Plane. Nå tenker jeg at jeg går ut med en skisse fra Origo. Rett ut, litt forbi endepunktet på koppen her sånn. Sånn som det. Og så tar jeg et linjestykke rett opp der sånn. Eller litt skrått. Det kan du gjøre som du vil. Og så trykker vi OK. Så kan vi sette inn et mål. Her sånn. Fra det punktet på koppen. Så ut hit. Og det blir da avstanden mellom koppen og skåla der som den skåla har det forsenkningen sin. Så hvis vi sier at den kan være sånn rundt 3 mm, så tenker jeg det er greit. Sånn som det. Det neste det er å lage profilen på skåla oppover her sånn, så kan jeg lage en liten profil på. Så da går jeg på spline. Starter i endepunktet der sånn. Så går jeg rett ut til siden. Så går jeg litt opp. Sånn som det. Så trykker jeg OK. Høyreklikker OK. Så slutter jeg å tegne. Så kan vi da passe på at den går noenlunde rett ut i endepunktet her. Et triks der. Det kan være å bare trykke på den tangenthåndtaket her sånn. Så velger jeg horisontal. Så lar vi den gå rett ut. Sånn som det. Og så kan vi forme det sånn som vi vil ut fra det da. Så da tenker vi at den er grei. Og så må jeg jo lage dette her til en lukka profil. Så da gjør jeg det at jeg bruker et skisseverktøy. Det er ikke sikkert at det er sånn som dere ville laget skåla deres hvis dette skulle blitt en støpeform for eksempel. Men nå gjør vi det sånn at det ser ok ut sånn visuelt. Og da tenker jeg at vi skal gjøre det så enkelt at vi bruker offset. Klikker jeg på Offset, og så bruker jeg Chain Selection, sånn at alle de som, hvis jeg klikker på den uten at Chain Selection er merket, så ser du da, tar den bare den ene der. Hvis jeg nå tar bort den, så velger jeg Chain Selection, så tar den med seg alt, hele profilen, helt bort. Av og til vil vi det, og av og til ikke. Så hvis jeg nå velger da at den skal flytte den 4 mm, for å få tykkelsen, så trykker vi OK. Så kan vi legge inn et linjestykke fra Origo og ned på den. Så da blir det 90 grader, den går rett ned der. Og så kan vi velge å lage en avrundet fin ende her sånn. Da kan vi gå på Create, og så kan vi velge Arc, 3-point Arc for eksempel. Klikker vi først startpunktet, så i endepunktet. Og så kan vi lage avrundingen der sånn. Så tre klikk.
trykker jeg Finish Sketch. Og nå går jeg igjen på Create og Revolve. Og under Profil så velger jeg den profilen der. Under Axis så velger jeg rett og slett den vertikale linjen der. Og så velger jeg ikke Join, jeg velger New Body. Nå kunne jeg valgt New Component, men jeg velger bare New Body. Fordi det er så langt vi har kommet. Trykker jeg OK. Så har vi koppen og skåla. Så da kan dere, når dere har de på plass, så har dere noen ting som er fritt fram å drive og endre og manipulere på. Og det synes jeg kan være litt ok, selv om det kanskje ikke er regnet som veldig god design metodikk eller praksis å ha alt dette løse som kan drive og flytte på seg. Men når man skal sitte og leke seg med form og eksperimentere seg fram til en fin form, så er det faktisk ikke så dumt å ha den muligheten. Så i og med at man har gjort alt rett her nede, så vil formen bygge seg opp rett. Hanken vil sitte fast der den skal sitte fast, og vi kan kunne også gått inn og endre nå på skissa her sånn. Hvis jeg går inn på skissa der jeg lagde selve koppen, høyreklikker, edit sketch, så finner jeg ut at jeg ville hatt litt større base her sånn. Går opp til 35 mm. Finish sketch, så ser dere at fortsatt så vil skåla passe riktig, for at jeg har satt inn et mål mellom der. Så alt sammen vil bygge seg opp riktig. Så det var i grunn øvingsoppgave 1. Så da får dere ha lykke til med den. Og kan dere da tenke på, når dere først har gjort dette her og lært dere hvordan dette gjøres, kan dere jo tenke på om dette her er noe dere kan bruke i prosjektet deres, disse funksjonene som vi har valgt nå. Og sånn som jeg nevnte på samlingen, så er det en veldig fin øving det å kikke på ting som er laget. Kikk på kopper, kikk på gjenstander dere har rundt dere, og tenk hvordan kunne jeg designet det i Fusion 360? Hvilke funksjoner ville jeg brukt? Og mye er jo designet på data, så da kan dere også tenke hvordan tror dere dette her er designet. Så da får dere koste dere med den øvingsoppgaven, så kommer det ganske snart flere.